Nothing runs like a deer. Hva laster du? Det er egentlig rett, når jeg tenker over det. Bevegelse, kraftig, stor. Lelsen utheldende og lett på fot. Første maskina kom mot gal i 71. Førstefødde fikk sin i påska 97. Blir nok ikke den siste. Kanskje på henne eller med. Den 9. jondyren kom i fjor. En oldefar rydda skogen med redskapet den har for hånd. Jeg sår og høsta det med mine. Henne rev opp rødt, så oss kunne slå rot. Ta meg selv til å reflektere over slikt når jeg er på jordet. Da er Jon Dyr og jeg på så lågt turtall at tanken flyg. Om oss som er her. Dem som kjøm. Og dem som var.